Da forlater vi Budva i Montenegro, og da skal vi kjøre langt. Vi skal til Tirana i Albania. Og Google Maps sier at det blir en lang tur, 4 timer til Tirana. Og siste rest av Montenegro, og det fornekter seg ikke. Og dette er fint, altså. Så er det fram med pass og papirer, for her er det grensekontroll igjen. Det går helt supert, og så er vi inne i det landet vi har vært så vanvittig spent på. Og her er det spesielle bygninger som fremhever seg. Og mens vi kjører gjennom lokale landsbyer, fattigdom og store palasser, så nærmer vi oss Albanias hovedstad med over 600 000 innbyggere. Og byen er ikke så gammel. Den ble grunnlagt i 1614. Skal vi reise innom og titte nærmere på? Nei, ikke. Ikke inn i byen. Vi reiser ut mot havet, ut til kysten, og vi bråbestemmer oss for camping på Emer. Hva er det for noe? Og dette her er den villeste veien til en campingplass jeg noensinne har opplevd. Og vi er ikke de første som har kjørt her bort her, for langs veien står det hester og kuer, lokalbefolkning og vinker og så videre. Brukbar vei et lite stykke, og så dette her igjen. Er det mulig? Og vi begynner å tvile på at det kan være noe campingplass i enden av denne veien. Men jo da, det skal vise seg at enden er god, da. Se her. Ah, for en plass. Og vi får oss en praktfull plass helt nede ved vannkanten. Men det er ikke bare det, vet du. Plassen har en egen restaurant. Hvor? Jo, ute på øya her. Har du sett på maten? Ah, praktfullt. Etter 5,5-6 timers kjøretur så er det deilig å kunne slappe av litt her ute på denne øya. Nyte litt deilig mat. For et sted. Det var godt, ja. Det var nydelig. Det var en vakker plass. Og her står vi i behagelig skygge under et bambustak. Og så blir det litt jobbing på meg da, vet du, på utekontoret mitt. Ikke så gæren utsikt fra kontoret. Og mens jeg sitter og jobber, så får vi besøk. Hei! Hva er det du vil for noe? Og denne vakre lille krabaten, den holdt seg nærheten av oss hele kvelden. Ja, da får du fly videre, vet du. Ja, du skjønner jeg sitter og jobber. Og for en kveld vi får her i solnedgangen i vakre Albania. Fantastisk. Enig? Ny dag, og vi skal videre. Jeg tror bilen gruer seg til dette her. Her går det i sneglefart, vet du. For en vei. Ja, dette er noe av det mest fantastiske og vidunderlige og vakre vi har vært borte i fjern. Og nå, Hellas neste. Vi skal bare forsere noen høl og dumpe først, og så er det bare å kruse videre sørover. Og så blir veiene heldigvis bedre etter hvert. Så vet du, vil GPS-dama til tar en avstikker, og vi passerer esler og lokalbefolkning på veien inn i vakker natur, men katastrofeveier. Veier som til og med eslene nekter å gå på. Men for et landskap. Wow. En liten kaffepause, og så kruser vi videre sørover mot grensa til Hellas. Se på det her.
Nå er det bare noen kilometer igjen, så er vi endelig i Hellas. Følg med videre.